Og nå en kort repetisjon av avkoloniseringen, som vi finner her nede, nær vår egen tid. En gang så hadde jo de vestlige stormaktene kontroll over mange områder i verden i dag, men i verdenskartet nå har mange, mange flere stater enn de gjorde før, fordi mange av disse var kolonier som har blitt avkolonisert gjennom, på grunn av frigjøringsbevegelser. Mest berømte er vel India, da, som var en britisk koloni, og der denne mannen, Mahatma Gandhi, var en stor aktivist for frigjøring. Nehru, han som ble Indias første statsminister. Vi har noen andre her også, som Nasser fra Egypt, og Kwame Nkrumah fra Ghana. Ghana var også en britisk koloni, og var den første kolonien sør for Sahara som ble avkolonisert. Disse tre for øvrig, Nehru, Nasser og Nkrumah, de var lederne for den alliansefrie organisasjonen, der de ønsket ikke å være på hverken USAs eller Sovjetunionens side i den kalde krigen, men ha positive relasjoner til begge parter, så husk at dette var under den kalde krigen da. Dette her viser altså Algeries krig for frigjøring fra Frankrike foregikk i mange år, og viser da at noen av disse koloniene de løsrev seg etter ganske blodige kriger, at kolonimakten ville ikke gi seg uten en kamp, men det varierte jo mellom kolonier. For eksempel Nkrumah, han ble statsminister av Ghana allerede mens det var en koloni, så den avkoloniseringen skjedde mer gradvis. Dette bildet er tatt fra den andre kongolesiske krigen, Kongokrigen på slutten av 90-tallet. Kongo er jo et stort land i midten av Afrika, har mange verdifulle ressurser, og jeg synes Kongo sier mye om de utfordringene som mange tidligere kolonier har hatt. Det var et diktatur, så du har ikke fått noen demokratiutvikling akkurat, og det er en ustabil stat, og det er mye konflikt, kriging om ressurser, blant annet. Dette her skal vise nå altså, afrikansk jordbruk her, da, og at få med at mange afrikanere de dyrker ting som blir solgt til Vesten. De driver for det meste med, liksom, ikke ferdigvarer, men råvaresalg, mens det er vestlige land som får liksom omgjort det til ferdigvarer som er mer verdifulle. Så koloniene har på en måte den samme, i hvert fall i mye av denne perioden, samme posisjonen som de hadde før avkoloniseringen, og det blir kalt nykolonialisme egentlig. Så det er mye sånn utfordringer da. Men det er en utvikling også i tidligere kolonier som viser, går i da positiv retning. Det var i hvert fall avkoloniseringen i et nøtteskall.